Etter 20 sekunder. Pål Johnsen gir hjemmelaget 1-0. Storhamar gir seg ikke med det. Etter flott spill kan Tom Erik Olsen kaldt og rolig legge på til 2-0. Vålerenga gir snart svar på tiltale i overtalsspill. Patrick Englund er mannen bak reduseringa til 2-1. Minuttet senere skårer Tom Erik Olsen for andre gang, og dermed 3-1. Nå stemmer alt for de blågule. I overtall kan Morten Fjell gi Storhamar 4-1. Storhamar har tydeligvis bestemt seg for å hevne de mange tapene for Vålerenga tidligere i sesongen. Nok en gang er det Morten Fjell som får nettkjenning, og Storhamar har spilt en strålende første periode, 5-1. I andre periode ble det mer kriging og lite av det spillet vi så innledningsvis. Storhamar la seg bakpå, og Vålerenga benytter sjansen. Lagkaptein Øystein Olsen kan redusere til 5-2. I tredje periode er Vålerenga på vei inn i kampen igjen. Johan Brummer gjør alt på egen hånd og skaper ny spenning. 5 minutter før slutt reduserer Niklas Barklund til 5-4. Nærmere kom ikke Vålerenga. Storhamar fikk revansj.